sammen, velkommen til en ny vlogg. Jeg er skikkelig trøtt i dag. I natt så bare våkna jeg flere ganger og bare drømte masse rart. Og jeg bare føler at jeg sov skikkelig lett i natt, så jeg er litt sånn trøtt i dag. Men det går bra, fordi Bingo er så søt, ikke sant jeg? Ja, du er så søt. Du har så mye. Du har så mye hår i den barten din. Hvordan er det i dag da? Han har hatt en liten sånn hoste for tiden. Jeg skjønner ikke hva den kommer av, fordi at eller det startet egentlig med at han satt fast noe i halsen, og så hostet han litt etter det, selv om han fortsatt hadde fått det ut. Og så har han hostet litt sånn i dag også. Så vi har vært litt sånn usikre på om vi skal ta han med til dyrlegen. Men formen hans ellers er jo egentlig ganske fin. Du er alt for glad i å spise liksom sånn hår og tråder og sånn. Sånne ting som gjør at du kan sette fast i halsen. Jeg skjønner ikke hvorfor det er så gøy. Ja, det er deg. Du er så søt. Jeg tenkte at vi skulle gå en liten tur etterpå, Bingo. Vil du se om du er i god form? Jeg tror du er i god form. Du, excuse me. Det er rett at Bingo har blitt over 7 måneder nå. Han har blitt stor gutt. Nå må du spise. Ikke sant? Han er så kresen på mat for tiden. Jeg skjønner ikke hva det er. Enten er han veldig lei den vommen som han får. Ellers så vil du bare ha leverpostei og ost og... Du kan ikke alltid få skikkelig god mat. Du må noen ganger spise sunn mat du også, ikke sant? Du skjønner vel det? Legge seg. Rulle rundt. Å, så flink ut! Å, jeg er så stolt av deg. Du er så flink, vennen min. Jeg blir seriøst så stolt. Jeg føler at jeg oppdrar et barn, liksom, når han er så flink. Ja, jeg vet at du vet at det er godteri i den skuffen her. Se forresten hvor organisert er den her. Jeg vet ikke om jeg viser det etter at vi skaffet de kurvene her. Men det er så fint organisert her nå. Her har vi liksom forskjellig sånn klippeutstyr og sånne ting. Og så har vi masse godbiter og sånne ting her. Og Bingo vet veldig godt at det er godbiter i den skuffen her. Ja. Og her har vi liksom shampoo, litt sånn tannkrem og sånne ting. Jeg må vise deg den her. Den er så kul. Husker du den her, Bingo? Vet du hva den gjør? Dette er såpebobler med baconsmak, som er liksom ment for hunder. Hvor kult er ikke det? Da har jeg fått freshet meg opp litt og gjort meg litt mer presentabel. Og har gått ut på en tur med Bingo. Og det som er gøy er fordi i en vlogg for... Det føles ikke så lenge, eller det er ikke så lenge siden. Det var i vinter en eller annen gang. Så gikk jeg her og snakket om at jeg ønsket meg en hund å gå tur med. Og nå har jeg det. Jeg er bare så takknemlig for å ha den, fordi at det er bare... Nei, jeg vet ikke. Det er bare når en drøm kommer av fyllelse, liksom. Så hei! Det er jo sånn at man ønsker seg noe veldig, veldig lenge, og så får man det. Det er en veldig god følelse. Så her er første gangen Bingo har vært. Veldig, veldig koselig. Hva er det du driver med egentlig? Mens jeg har gått, så har jeg liksom prøvd å finte av hvorfor jeg har følt meg litt sånn der... annerledes de siste dagene nå, for jeg har følt meg litt sånn rar. Jeg klarer ikke å forklare helt hva det er jeg liksom har kjent på, men jeg tror det er at det ble plutselig et sånn værskifte. Det gikk fra å være veldig varmt til å bli liksom litt sånn der høstaktig, og jeg elsker høsten, ikke misforstå, men jeg bare føler ikke at jeg er klar for å gi liksom slipp på sommeren helt ennå. I tillegg til at det ble august, det ble liksom den siste sommermåneden, og at jeg har bursdag om en uke fra i dag, og da blir jeg 25. Det er ikke ille å bli 25, det er ikke det jeg mener, men det er bare sånn, det er jo et stort tall, så det er så mye forandringer, i tillegg til at Eduardo starter i full jobb nå i høst, for første gang. Så ikke at det har så stor påvirkning på mitt liv akkurat, men det er jo en veldig stor endring i hans liv, og det blir litt sånn, jeg kjenner jo litt på alle de forandringene som skjer nå da.
og nei, jeg vet ikke, jeg er bare ikke klar for å liksom gi slipp på sommeren ennå, og jeg er jo glad. Men jeg har liksom bare følt på litt sånne rare følelser de siste dagene nå. Men det skal gå fint, og man blir alltid vant til ting og sånn. Det jeg er veldig takknemlig for da, er jo for det første bingo, selvfølgelig. Og så er det jo at vi har fått liksom, vi har tatt første vaksine nå. Ting begynner å liksom bli veldig normalt igjen. Og det er snakk om at vi skal ta en Italia-tur i oktober, fordi vi vurderte faktisk litt sånn tidligere i sommer. Men det ble litt mye styr med korona, vaksiner og alt sånt der. Men jeg tror kanskje vi skal ta en tur til oktober. Så jeg har jo veldig mye å glede meg til. I tillegg til at jeg lanserer guiden min veldig, veldig snart. Den er helt klar nå. Egentlig så bare venter jeg på det rette tidspunktet å lansere den egentlig. Og det er litt sånn stort, fordi det er en sånn ting som jeg har jobbet med veldig lenge. Og det har vært så gøy å jobbe med den. Og nå er jeg på en måte ferdig med det. Og skal gi den. Det er en veldig stor ting da. En ting jeg har hvert fall funnet ut med meg selv er at jeg funker best når jeg har noen prosjekter å jobbe med. Det er sånn jeg liker best å ha det. Men ja, nå har jeg bablet lenge nok. Jeg skal vise Bingo de dyrene som er her. Fordi at det er noen sånne geiter og noen høner og kaniner og sånn. Jeg er skikkelig spent på hvordan Bingo, hva han synes om å se de. Skal du inn i stabburet? Hæ? Er du en fjellgeit, eller? Så støtter jeg meg da. Ser du en Bingo? Ser du? Herregud. Han ser den for å si det sånn. Var den søt? Hvor er kornet? Hvor er kornet? Da er vi hjemme fra turen. Bingo er veldig sliten. Var det lang tur til deg, Bingo? Ja. Nå tror jeg at jeg skal lage meg noe lunsj. Jeg har lyst på noe. Jeg føler jeg trenger noe mye energi, fordi at det, som sagt, jeg er jo litt sånn der, føler meg litt rar og litt sånn der lav på energi. Så det jeg kanskje tenkte å lage er, for jeg har ikke egg. Jeg hadde egentlig lyst på noe med egg. Men jeg tenkte kanskje å lage litt sånn der mini-pizza her på en måte, bare med brød da, i stedet for bunn. For jeg har litt mer av den sausen her, sånn pizzasaus, fra Helga. Og så tenkte jeg bare ta litt sånn der ost og skinke, litt sånn lettost og skinke, og litt tomater på. Og så litt grann basilikum. Herregud, den her lukter så godt. I'm not gonna be there for you. Cause you were never there for me. Don't go ask me what you did wrong. Ignorance will never say. No, was it meant for me? Why don't you just let it be? Send it for me. Litt akkurat nå. Jeg er akkurat ferdig på jobb, og nå skal jeg dra rett til byen for å møte Eduardo og sånn. Vi skal ha en litt sånn der, det er en i bursdagen, nei, en i familien hans som har bursdag. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg velger å vlogge nå da, for jeg føler at jeg kommer ikke til å ha så mye tid til å vlogge. Men jeg følte bare for å ta opp kamera og si hei til dere, for det er en liten stund siden jeg snakker med dere nå. Og jeg stresser litt akkurat nå, for jeg skal rekke en buss. Den skjorta jeg har på meg nå, den kjøpte jeg i går, og jeg synes den var veldig fin. Jeg kan vise dere sånn
OOTD etterpå. Kan jeg gjøre når jeg ikke er andpusten og løper til bussen? Jeg har forresten jobbet på meny i dag. Så nå skal jeg rett ned til byen, og endelig er det litt sol. Altså, yes! Og litt varme. Nå føler jeg meg mye bedre enn det jeg gjorde i starten av denne vloggen her. Jeg tror jeg snakker med dere igjen når jeg er i byen, men som sagt, jeg vet ikke hvor mye av middagen og alt sånt der. Jeg vet ikke hvor interessant det er i det hele tatt. Men vi får se. Vi får se hva jeg tar med. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the hadde vært med Bingo alene. Sant. Det hadde gått hvis han hadde vært 92 år. Det er kanskje litt for lenge nå. Nå skal vi dra til Bingo. Jeg sa han, fordi at nå er det faktisk 14 timer siden at jeg så han sist. Og jeg tror ikke at det har skjedd før at det har gått så lang tid. Altså, Eduardo er så glad i Bingo, det aner jeg ikke. Det er så morsomt, fordi at jeg måtte jo overtale Eduardo med å få Bingo. Nå er de sånn. Bingo! Bingo! Hei! Hei! Mamma kommer snart, da må han la han ørene bakover. Da var hun veldig for han ventet, altså. Herregud. Hei! Herregud. Men du er jo helt gæren. Kokosbolle! Sett det der. Ja. Jeg ga den litt kylling da, for at det var litt mange timer og... Ja, det ble litt lengre enn det vi planlagt. Ja. Men spiste han mye kylling? Ikke mye. Da har vi kommet hjem. I dag har det vært en ganske fin dag. Du, Bingo, vær så snill. Han elsker å spise på håret mitt. Altså, jeg skjønner ikke hvorfor det er så morsomt. Men du er søt da. Ja, du er søt. Men det jeg skulle si er at jeg føler at denne dagen her var en mye bedre dag enn den som jeg sa, det her sa jeg kanskje i sted også. Men i dag var det ganske varmt, og det var veldig sånn fint vær, og jeg følte ikke at det var sånn boom, rett på høsten liksom. Men jeg kom på at jeg glemte helt å vise dere outfitten min, fordi at jeg har nettopp kjøpt meg denne skjorta her. Tenkte jeg ville vise dere den, fordi det er alltid gøy å vise noe som man har, noe som er nytt og kult. Ikke sant? Ser du noe som helst nå? Jeg kjøpte nettopp den skjorte her på H&M. Jeg synes den er skikkelig kul. Jeg har alltid hatt lyst på en sånn skjorte som man kan bruke til så veldig mye. Du kan ha en crop top under, og så ha skjorta åpen. Så den skjorta der, den veska her. Men så hadde jeg så på den buksa her, som er fra Fit Jeans. Som er liksom... Det her er mom jeans, som er super ripped. Og så hadde jeg altså på meg litt forskjellige smykker. Jeg begynte å bli litt glad i å gå med ringer. Og så, ja, de øreringene her. Og jeg ser ikke hvorfor jeg viser outfit of the day nå. Se så fint jeg er ute nå. Det ser veldig mye finere ut på kamera. Du må ikke si det da. Nei, jeg må jo være ærlig da. Dette er dere på. Det er her vi bor. Kan ikke du fortelle om jobben din? Hemmeligstempler. Jeg har skrevet under erklæringen på at det er hemmelig. Nei, hva tror du? Jo, jeg mener det. Det er fint ikke. Mener du det? Jeg har tausheten. Ja, men du kan si... Altså, han starter en ny jobb på tirsdag, som er det du er utdannet deg til, da. Ta pizzaen ut av ovnen og la den ligge på risten i ett minutt, dersom du klarer å vente. Vi skal spise pizza, fordi jeg ble ikke så veldig mett av... Eller, det er jo noen timer etter vi spiste nå. Men det var veldig små porsjoner, da. Synes jeg, i hvert fall. Det var jævla dyrt, små porsjoner. Ja, fordi når jeg hadde spist, så var jeg ikke mett. Men, vi kan jo si deg da at du er jo, Eduardo har utdannet seg som maskiningeniør. Og har fått seg jobb som maskiningeniør. Du kan jo si deg, kan du si hva jobben går ut på? Produktutvikling. Yeah. Hva skal du gjøre? Jeg skal kadde. Jeg skal beregne, jeg skal maskinere. Du kan ikke si kadde og så tro at mine subscribers skjønner hva du snakker om.
Det er 3D-modellering. Ja, litt sånne fancy greier. Vi er tydeligvis ikke viktige nok til å skjønne hva han jobber med. Neida. Så nå skal vi bare spise pizza. Se på The Good Doctor sikkert, en episode av den. Bingo har fått maten til. Hvis dere ikke har sett på The Good Doctor, dere må se på den. Vi tar opp maten til Bingo. Hun får ikke. Jeg tar opp den nye. Dette er det vi gir til Bingo forresten. Det er litt sånn tilfeldigvis lurer. Det er bom, som er sånn peppy-bom. Så dette er altså rått kjøtt. Men du gjør det. Jeg tok opp en sjef for å se om han ville ha. Kassa han ned i puten. Ja, han elsket det før. Men nå så har han blitt litt sånn... litt kresen. Hy, du må vel ha de tine først, Bingo. Du kan ikke spise de som iskrem. Sitt. Å, nå vil du ha han er sulten. Se på den lille tassen der. Han blir helt crazy når vi kommer på fotballbanen. Jeg skal se om jeg tør å slippe han litt løs. Åh, se så søt du er i sola. Ikke til håret. Ikke håret. Hei, vinneren. Hei. Kan du sitte her? Sitt. Se, Bingo. Åh, se så søt. Jeg plukket egentlig bare opp kamera nå for å lage en avslutning på den vloggen her. Fordi at jeg gjorde ikke det i går, for jeg var så sliten. Og vi bare endte opp med å chille på sofaen resten av kvelden. Legge oss tidlig. Se på han da. Bare tusler rundt på egen hånd. Ja, men jeg skulle egentlig bare si at... jeg håper dere likte denne vloggen her. Og så har jeg bursdag neste uke, så da tror jeg at jeg skal vlogge hvis jeg gjør noe spesielt. Jeg er egentlig ikke sikker på hva jeg skal gjøre enda. Men ja, hvis jeg gjør noe spesielt, så vlogger jeg. Eller jeg kan vlogge uansett egentlig, om jeg gjør noe spesielt eller ikke. Men nå driver Bingo og løper fra meg. Ah nei, jeg fant en fjær. Herregud. Bingo, du får ikke lov til å spise på fjær. Han synes det er så gøy med fjær. Sånn fra fugl liksom. Og så, så blir han skikkelig rampet henne. Jeg skal ta den. Bingo! Dette er ikke en lek. Du får ikke lov til å leke med fjær, det vet du. Er det mulig? Bingo, det er ikke morsomt. Oh my gosh. Bingo! Vet du hva, jeg orker ikke. Du får bare spise den dumme fjæren. Bingo! Ja, jeg tror egentlig bare jeg må få tak i den fjæren nå, og så snakkes vi i neste vlogg. Men hvis dere likte denne videoen her, gi den tommel opp, og så ja, ses vi neste. Og husk å kommentere under hvis du har noen forslag til videoer som du har lyst til at jeg skal lage.